Hei og hjertelig velkommen skal du være til programmet som jeg liker å kalle for Glemte kjøkkenperler. Ja, glemte kjøkkenperler. Det har seg sånn at vi nordmenn har glemt mye av det vi har lagd opp gjennom tidene, og dømme rettene skal jeg gjøre dere bevisst på igjen. Kanskje rette dere en gang ikke visste fantes? Men enhver kokk med respekt for seg selv har alltid noe å roe nervene på hvis ting skal gå galt. Så for å gi dere et godt tips til dere som lager mat og liker det veldig godt, så ha et glass med nervestimulerende ved siden av dere, så dere alltid, ja, nå har jeg spilt det klippet her en del ganger, drukket et par vinglass før helte, så da ble det jo sånn her. Det er jo ikke verre enn at man bare tørker opp igjen. Da er den klippen da. Ja, bra. Ja. Vi bare later om det her ikke skjedde. Går en klippe etter her. Er det ikke? Nei. Nei, men det show must go on, som du sier. I Bibelen. Nei. Det ble et annet sted. Ja, da var vi tilbake. Dagens rett er noe jeg har stjert fra den lille katalogen som heter Middag for under hundrelappen. Og det er altså en rett som jeg liker å kalle godsuppa. Godsuppa! I gamle dager, så når de skulle i gruvene og plukke gull ut av gruvene i Kongsberg, så hadde de med seg godsuppa på termos. Da pleide konene å stå opp klokka 7 på morgenen, 5 på morgenen, 4 på natta. Da samles de i felleshallen, og så lagde de svære gryter med denne godsuppa. Og så kom mennene på rekke og rad på morgenen, og med termosen sin og strakte ut neven, og så fikk de sin porsjon med godsuppe før de gikk opp i gruvene og plukket gull. Det var da, før min tid og din tid, tenker jeg. Det du trenger til godsuppa er som følger. Da har vi en kyllingbuljong, en boks med mais. En boks med mais, ja. Og så vann da, som man må ha oppi. Et par desiliter med det. Vasser. Vater, eller også kalt, i noen sammenhenger så blir det også kalt vann. Ja. Det må man ha. Og selvfølgelig da en kjele med lopp. Det er lurt å ha. For å blande alle sammen i. Så tar vi og sturer oss bak til selve mikseren. Selve surrogat-instalten, som jeg liker å kalle det. Andre sier kanskje de bare liker å kalle det konfyr, men ja. Da tar vi det bak. Sett vi på den bryteren som passer. Så tar vi ting av vann her som jeg må kanskje ha vann på først. Ellers blir det gærlig. Vann. Da har vi en desilitermål. Noen kan synes det er krumlet å finne fram en desilitermål, for det står som ofte til kokebøkker, så står det «Finn fram desilitermåleren». Men det folk gjør feil, er at du leter etter en måler som det står deciliter. Det står ikke deciliter, det står DL i store bokstaver. Det kan være litt forvirrende, men det lærer man seg som erfaren kokk, at det er en del forkortelser. Men når man først kan de forkortelsene, så er man faktisk ganske langt på vei, altså. Skal vi si for eksempel 2,7 deciliter da. Ja, heller vi det oppe bak her. Så setter vi på plata sånn. Feil plate. Det er den her plata. Setter du på feil plate, så får du ikke koke noen ting. Så setter du på lokket sånn. Veldig godt. Går kanskje et par flasker hvis man skal gjøre det her i regulær tid. Vanlig tid altså. Akkurat nå så gjør jeg det litt fortløpende, så dere ser hvordan det her gjøres litt fort, så dere slipper å sitte og se på meg 4 timer, for det er som oftest 4 timer jeg pleier å bruke på godsuppa. Men i dag så gjør jeg det litt i lynfart, sånn at dere slipper å sitte hele dagen og titte. Nå blir altså vannet varmt. Det er punkt nummer 1. Varmt vann. Uten varmt, sånn som vi sier oppe i bygda. Uten varmt vann. For ikke mat mellom munnen, mellom tann. Nei, det er ikke sånn. Uten varmt vann. Blir det ikke noe sterk vann? Uten varmt vann? Nei, jeg husker ikke hvordan det var. Der er varmt vann, der er liv og håp. Hjerte.
er det meget lurt å få av lokket, og vi er så heldige at vi har en sånn spennende installasjon av, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, åpningsmekanisme, sånn at man slipper å bruke den krummelete åpneren som man må drive og dra rundt hele, og kanskje risikere å skjære av seg fingrene, for det er litt sånn skarpe tupper og sånn rundt her. Jeg kjenner flere som har mistet fingrene på grunn av å lokke opp en boksfeil. Her er det altså samme mekanisme som på leverposeboks. For dere som ikke vet hva leverpose er, så er det lever. Lever som er mot sammen til en postei puttet på en boks. Sånn er det også på den. Og bare, da, jeg har ikke negler, altså her blir det vanskelig. Men sånn, det er ikke det. Så man gjør sånn, dra den opp sånn, og så drar man. Man kan kutte av seg fingrene hvis man er heldig her også. Sånn, og inni jeg, så er det gule mais. Det er sånn som har vært på maiskolber. Det her er ikke en egen frukt, det her henger egentlig fast på sånne kolber som du setter på tegnefilm sikkert. Spiser dem veldig rart. Og da heller man da altså det oppi bak her. Faen meg. Å gud, det spretter litt vann og sånn da. Det skal gjøre det. Sånn. Tok ikke alt, ser du, for jeg kan spare til siden jeg kunne putte kjøleskapet med Gladpack over. Da tar jeg den her. Som man da lokker opp på følgende måte. Man bare river av, så det skal være godteribit. Inni der skjærer sånn sammentrykket pulvermateriale, Heddings. Ser ut som en sånn liten sukkerbit, bare at det er ikke sukkerbit, det er grønnsaksbuljong. Se så godt det ser, å så godt det ser ut. Her må man ha litt muskler. Så her nytter det ikke å bare ha fiskeboller til armer. Og hvis man ikke får av, sånn at det henger litt fast igjen, det går jo ikke av. Så pleide vi før i tiden, så pleide vi å stappe hendene nede og koke for å få alt sammen, men det førte jo igjen til at man fikk angrasforbrenning og diverse, så folk måtte amportere. Så det var ikke så populært lenger, så nå bare la vi faktisk, nei, det bare tørker vi på seg selv. Ja. Og så bare lar dere koke. Kan røre hvis du har lyst, men jeg velger ikke å røre, for det gir en slags mer slank smak når man ikke rører. Og det gir en slags forferdelig, kunstig posesmak når man rører. Og da lar vi være av det. Ja, nå putrer det og går bak her, da ser det flott ut. Jeg kunne jo valgt å stå og rullere litt sånn, i stedet for å røre. Men det er vel sett litt rart ut hvis folk kommer på besøk inn og så ses der og ser på kjøkkenet og står og rullerer på en kjele som det ser ut som du prøver å gjøre en svimmel. Da vil folk tro at du har en skruløs, eller hvorfor i helvete står du der og rullerer på gryta liksom, hvorfor bruker du ikke visp? Så det kan du kanskje prøve å la være, for da tror folk det er. Så har du god suppe! Her har du god suppe. Sånn! Mmm! Man glemmer litt barn i Afrika når man ser det her.